Det var en mørk og stormfull aften. Egentlig ikke, men man kan nesten tro det når man ser ut akkurat nå. Velkommen tilbake til en ny episode av Norske byggeklosser med Tore Svold. Litt julespesial som dere ser her. Det er jo litt artig at folk tar seg tid til å legge inn server textures. Det er det der jeg regner med. Og Christmassy! For de som er litt observant nå, så ser de at jeg har ikke på meg noen ting. Jeg skal fortelle deg hvorfor. Fordi at i forrige episode, eller imellom denne episoden og forrige, så gjorde jeg en del arbeid som vi skal ta en titt på. Litt sånn off-cam. Og var og minet litt. Og fant mine første... jeg fant mine første 6 diamanter! Oi! Crotch shot. Ok, anyways. Det var da veldig for en storm. Det var skikkelig bad timing for den recordingen her, føler jeg. Yes. Nei, det var skikkelig bad. Jeg var skikkelig uheldig når jeg fant mine første 6 diamanter. Og basically så gjorde jeg en rookie mistake. Med at jeg tok og... ja, hva skal jeg si? Jeg tok og minet nedover. Og det gjorde, og det var først sånn at jeg hadde minet så mye bra, så mye iron, så mye effort, gold, alt mye rart. Og så minet jeg nedover, enda jeg var i nærheten av lava, datt ned i lava, og klarte ikke å komme opp igjen, selvsagt. Så jeg mestet faktisk en shitload av stuff. Og i dag så må jeg rett og slett ta meg tid til å re-gear. Så vi må vel ta masse iron. Og for de som har følt meg litt her nå, de ser at holy hell, har du 51 iron? Yes, og det har jeg tenkt å vise dere. Hvorfor? Er det kveld nå? Ok, vent litt da. Skal vi prøve å se. Kanskje vi er heldige at regnet stopper seg bare søv litt her nå. Skal vi se. Var vi så heldige? No. Men det er i hvert fall ikke natt lenger. Ok. Så, der stoppet det, vet du. Fantastisk. Da skal vi ta oss og lage oss de her, sånn at jeg ikke er død, for det er så typisk. Sånn. Da kan vi jo... Og jeg har ikke noe XP heller, som dere ser, så... Fresh spawn er ikke det det heter, egentlig. Der, ja. Ok, sånn. 27 igjen. Det er forhold... Whoops, sånn. 27. Ok, så da tenkte jeg skulle ta og vise dere... Jeg har ikke noe verktøy... herregud. Det er XP farmen min, by the way. En skikkelig revet XP farmen som jeg fikset. Skal vi se. Har vi sticks? Har vi sticks? Det har vi ikke. Sånn. Oi. Så kan vi ta litt iron herfra. Så kan vi ordne oss litt verktyg. Egentlig så skulle jeg ha hatt masse XP nå. Og for noen enchant og alt sammen. Men det har jeg da ikke. Jeg tror faktisk jeg må lage meg øks og så. Sånn. Herregud, basic gearing, det er det lengst jeg har gjort. Så da har jeg altså dødd 15 ganger, sikkert den som har dødd mest gang på denne serveren her. Men det har jo litt med denne Iron Farmen å gjøre. Og ja, folk har drevet og diskutert og snakket litt om, vil den fungere? Er det egentlig verdt strevet? La oss ta en titt. For det første, da-da-da-da! Denne biten fungerte akkurat sånn som jeg sa. Mye, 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 mye. Yes. Så de her nå driver og populerer de dørene som vi laget på innsida, for de som husker det. Husker du ikke det, så kan du fære tilbake og se. Go back in time, liksom. Hvis du vil. Så la oss se. Har vi fått noen iron golems? Åh, shit! Ok. Needless to say, jeg tok ikke av sjekka før jeg faktisk... før jeg startet record i dag, om det faktisk får komme noe. Så at det var kommet så mye, det tyder bare på at, altså, problemet er at denne chunken må være loadet, så det er basically når andre har vært online, så nå har jeg vært offline et par dager. Og det der er da resultatet. En hel stack pluss 11, og en masse rose. Så for de som enda ikke skjønner hvordan det fungerer, så er det basically de tvinger iron golems til å spawn, for de skal protect byer som er så stor, og det her er da, eller den tror det der den er så stor. Og så har jeg laget den såpass høyt, altså 10 blocks over bakken, sånn at den ikke spawn, for det spawner bare en iron golem om gangen her da, så det er ikke den mest effektive, men i hvert fall så han kan enten spawn der oppe eller inni der. Her er jeg alt for langt unna i forhold til bystatusen, jeg lager sånn her
tegn om i fingrene. Jeg vet ikke hva det heter. Så ja, da spawner han. Han blir da døttet ned igjen og dettet ned hitet til den lille konstruksjonen min her, hvor basically han er såpass høy at han blir bestandig å være i lava. Men når han dør, så vil de armen hopper han, dere ser de går i sirkler rundt inn i kista. Egentlig så kunne jeg lage en til armen hopper som var den siste, som da gikk ned. For at jeg tror vest mot all formodning at det lander noe, at den dropper noen items opp på kista, så blir ikke de catchet av hopperne. Det vet jeg faktisk ikke. Men ja, så han blir i hvert fall eksekutet, og så vil han jo da respawn igjen da, selvsagt. Fordi at de her trenger for en deres beskyttelse. Til tross for hvor irriterende de faktisk er. Hei, blod. Så, yes. En annen ting jeg har gjort. Skal vi se. Hopp, heisan. Hopp, bort igjen her. Det er at jeg har utvidet farmen min, eller jeg har basically flyttet den. For de som har vært på, kanskje har vært på serveren i stunden, eller whatever, de ser nå at her har jeg rett og slett flatet ut en hel del land. Ideen min er å fjerne hele den haugen her, fordi at jeg har lite å gjøre. Ja, så her er det, den her er ikke noe mer fancy enn den det var sist. Jeg har vann som akkurat stopper ved hopperen, og på den måten så kan jeg da døtte alt av resources ned i den. Så når de er ferdige, så bare klikker på den en gang til. Vannet vil nå stoppe her inn, og de er fertilized med vann som er på siden. Jeg åpner kista, her ser jeg at seeds kommer inn. Fikk jeg bare 4 wheat? Det kan ikke stemme. Det var mer wheat der, var ikke det? Det må være at den står i kø enda her. Ok, itemene står i kø enda. Ja, ok. Der kommer de, ok, fint. Jeg begynte å lure. Så kan jeg hoppe ned på hopperen. Så kan vi ha mer her. Hei. Sånn. Og så her. Sånn. Og ta med meg alt av wheat. Hvorfor litt den der? Det vet jeg ikke. Hæ? Fantastisk, hæ? Nice. Infinite water block, ikke tenk på det. Der ser vi en iron golem. Ah, går vi akkurat glipp av det. Men dere ser en iron golem som driver og brenner der borte nå. Ah, og der er den. Skal vi se hva han droppet nå da. Ah, gikk vi akkurat glipp av det. Men dere så han da, så vidt. Insert slow motion. Ja, da ser vi han iron golem. Han droppet 4 iron bars og 1 poppy. Nice, ja. Nå er jo den død, så da blir det jo å ta bortimot 6 minutter eller hva det tar. For den har respawn igjen, så kanskje hvis vi klarer å følge med litt igjen, så kanskje vi ser en tell bli kverka. Vi tar med oss litt melon, kan vi jo gjøre. Så var det den XP-farmen min. Den fungerer ikke helt optimalt, fordi det er basically bare det at jeg fant ut at det er en cave under meg. Og så lager jeg da en haze. Vi kan jo ta oss og gå... Oi, sånn. Jeg ble jo sulten nå her. Det var ikke helt meningen. Spise. Hør dere den da? Det betyr at jeg har en cave under meg. Så jeg kan da lage her. Skal vi se. Sånn. Ja, faktisk. Det var ikke så... Så ikke mange i fengsel, vel til å si. Men i hvert fall da, hver natt her nå, så vil det da spawn ting inn her, fordi at her er det helt mørkt. Jeg har jo på høy brightness, så dere ser det forhåpentligvis. Og alle de som går inn i den kanalen der, blir da pushet bort igjen da, og dratt opp. Og så kan de stå oppe da. Egentlig kunne jeg laget den mye høyere, sånn at de droppet, og dermed hadde bare akkurat nok liv til å overleve og alt sånne ting, men det er tross alt 21 blokker opp, så det er ganske... Det er et søket jeg er der. Og det her er også at jeg kunne laget flere sånne kanaler. En kanal som går dit et, går dit, og så dit. Sånn at det der blir pushet bort gjennom, og så inn dit et. For nå er det bare de som er her nå, som blir catchet. One shot. Så, ja. Det er ikke den beste i verden, men... Det er det jeg fikk til i survival mode akkurat nå. Og så har jeg laget meg et par dører da, som sikkert flere har irritert seg over at jeg er ferdig å ødelegge veggen min hver gang jeg skal gå noen plass. Skal vi se her nå da. Skal vi få de her til å formere seg først, og så skal vi ta kverk et par av de store og lage oss litt mat. Kan vi plassere den her? Blir det dumt? Neida. Det blir sikkert fint. Vi ser. Dere har formert dere allerede, så dere sikkert ikke formert dere igjen, for det er vel en cooldown på det. Ja, skal vi se. Har jeg noe? Nei, det har jeg ikke.
hadde trykt for å komme meg opp. Skal vi se her nå da. Imens jeg ordner det her, skal vi se, jeg skal ta med meg en dirtblock. Da var det sticks altså. Hvorfor er de her oppe? I don't know. And all my pistons. Vi skal ikke rest den her. Sweet, sweetness. Nei. Hvorfor vil den aldri legge seg der jeg vil? Skal vi se. Har vi noe iron? Oh, yes. Det begynner å bli bra. Det begynner å bli så bra. Skal vi se. Og innen det så hadde vi jo... har det vært jul? Har jeg fått litt julegaver og litt sånne ting? Av broderen så fikk jeg faktisk... ikke noe annet enn selveste SimCity. Så da blir det sikkert en playthrough, eller ikke playthrough forhåpentligvis, for det tar jo litt lang tid, men litt sånn her playness av SimCity da, i fremtiden. Hvis folk har lyst til å se det da. Som jeg håper dere har lyst til. Skal vi se, pork, skal vi ha litt pork også. To slag på deg, to slag på deg, og to slag på deg. Her, piggy. Fått litt XP i hvert fall. Så ja, SimCity skal jeg ta i hvert fall et spill. Det tror jeg. Og vi fikk det vi... Oi. Det vi i Nergat ønsket oss til jul også. Vi fikk 2000 subscribers. Det er helt fantastisk. Så tusen takk til alle sammen som har subba til oss. Det setter vi utrolig stor pris på. Few resources. Her, ja. Så det... Nei, det må jeg innrømme. Det var artig. Skal jeg demonstrere hvordan her fungerer nå da. Så begynner hopper han å ta, og så setter jeg på den der, og så skal det bli ferdig klokt. Ja, det er en dårlig demonstrasjon, men ja. Vi ser, 25 sånne ledder her. Er det artig jeg kan lage ledder her, tror jeg? Vi har nok wheat også, så vi kan sikkert lage oss litt brød. Jo. Bang. Oh, nei, ja, ta alle, sånn ja. Så tar vi den wheat ned på plass. Nice. Ja, da får vi plutselig brød også. Mørkt ble det også. Ja, det ble en veldig sånn lite produktiv dag i dag, så jeg var litt sånn, hva vi skal gjøre for noe? Folk har jo gitt meg litt tips. Noen tips var jo faktisk det å på en måte få gitt tilbake de villagerne til byen. Og det er jeg faktisk helt enig i. Det er faktisk ikke så dum idé å faktisk bare lage noe training system på en måte for å gi tilbake. Og nå blir det jo litt enklere også da, med tanke på at jeg har villagers allerede der. Jeg kan da catche et par villagers, få de opp i et sånt der wildcard-system, og så sender jeg gårde. Og grunnen til at det tok så lang tid sist, det var for at jeg hadde jo ikke, som sikkert flere har fått med seg, jeg hadde jo ikke nok iron, rett og slett. Så jeg hadde ikke nok iron til å lage masse sånne rails, så jeg hadde bare litt rails. Så det var jo en smule irriterende oss bare. Så her har vi beef og pork. Nice. Har vi noe kult her? Nei, her er bare masse dirt. Her ser jeg ikke, jeg har fjernet alt ifra. Vi kan ta og... Hvor er det man lager sånn her jack-o'-lantern? Er det med torch? Eller er det... Skal vi se. Jack-o'-lantern, ja. Nice. Dang-drang. Da kan jeg faktisk lage det, da. Oi, sant. Du skulle ikke dit, nei. Skal vi se her nå da. Vi tar et par sånne fences noen plass. Skal vi se. Har vi noen fences? Vi lager et par jack-o'-lantern stuff. Ja, som sagt, hvis det er noe spesielt folk har lyst til å se, så er det bare å kommentere. Eller har dere noen gode ideer til hva jeg kan bruke ting til? Sånn som poppy for eksempel. Jeg har jo så sinnssykt mye poppy, men jeg vet ikke... Går det noe til bruk til noe? Kan jeg lage noe kult her? Et eller annet. Jeg har på en måte skjønt litt. Jeg må kanskje ha en... Jeg må ha en trefarm en eller annen plass. Det må jeg ha. Og så må jeg ha et mye større lagringshus. So yes. Oi. Det var mye folk gitt. Du spånet opp på den der. Ja. Nice. Hvis jeg, i stedet for den her, så kan vi vel ha en sånn en. Hjelp. Åh, det var bare du. Var det bare du som hoppet ned? Din dumbass. Vi ser. Og hopp. Come on! Ja, ok. Da kan jeg hoppe på her. Det kan jeg jo ikke. Går det
Sett noe på? Kan. Ok, du irriterer meg. Åh, det er et knockback. Smack. Smackaroo. Smackaroo. Skulle gjerne sett at den der fungerte, men... Er det ikke sånn man lager Jack-O-Lantern? Herregud, jeg er dårlig på den her. Den der. Nei. Her var det med glass, de skulle egentlig ligge her. Det var også litt sånn der action her i huset, i hvert fall. Hvordan det var hos dere? Har du noen artige historier for jula som skjedde hos dere? Hos oss var det plutselig en stor diskusjon om kanskje... Julekylling. Julekylling. Skal vi se om at vi er lucky med kyllingen nå. Jeg vet ikke hvor mange, 16-17 sånne egg har jeg prøvd å knuse. Og uten å få annen kyllinger. Hup! Ta! Ikke noe av det. Men ja, hvorfor er det dere på utsida? What's the deal, yo, liksom? Har dere noen gode historier? Våres juleribba var på vei til å bli sur, eller? Wow. Hva skjer? Hvor du? Action. Jeg tror den mobspawneren fungerer bare at de her datt på utsida. De har glitchet eller lagget igjennom. På et eller annet vis. Sånn, kom inn. I will kill you all. Du har et svært. Au. Åh, jeg fjernet. Shit, jeg fjernet lyset herfra. Sånn. Jesus Christ. Vi har litt lys her også. Sånn, Jack-O-Lantern for win. Ja, nei, det var nesten så det ble krise her, ettersom det lukta litt surt når vi begynte å skulle steke denne ribba, så det var jo litt interessant. Men det gikk jo bra til slutt da. Så, all is good, all is fine. Der fikk vi noe gold og mye. This is nice. Ok, her skjønner jeg hvorfor jeg laget denne spawneren her, fordi det er jo helt sinnssykt med mobs. Allerede level 4, men jeg tror vi må lage en bedre. Så hvis noen har noen tips til en bedre mobspawner, så ta gjerne og si ifra, så skal jeg prøve å lage den i stedet. Fordi den som er akkurat nå, den var ikke sånn. Den var ikke super dope, for å si det sånn. Det var han ikke. Skal vi sjekke den her for siste gang, kanskje? Mer av sånn her. Vi skal lage en... det må vi lage! Ja, nå kommer vi på noe kutt. Vi kan ha en automatisk sånn... Hva det heter? Det heter en sånn automatic melon farm greie. Men da må vi finne nine balls. Som jeg har sagt til flere. Eller som jeg har sagt opp til flere ganger. Der var det to teller spawna. Nice. Kom igjen, jeg skal ha XP. Dette er XP farmingen min. Så vi må da få til å finne noen slime balls, eller finne en lur måte å farme slime balls på. Folk har nevnt, og jeg har sett kommentarene deres, de har nevnt at de finnes hovedsakelig i en såkalt herregud swamp biomes, er det det heter? Jeg tror det er det heter. Så jeg skal ta og se om at jeg ikke finner en swamp biome, og mitt tips er at det er folk som har lyst til å finne det da, skal vi se. Det er jo da rett og slett langs et kart. Jeg hadde laget et kart her en plass, der ja. Er det her en utzoomet versjon? Ja, ser sånn ut. Så vi kan da ta og se her. Og swamp biome skal da være mørkegrønn, så der borte... Ja, ikke sant? Så da kan man gå rundt sånn her og prøve å finne da den plassen. Men altså, hallo, hei. Sorry for en dårlig episode. Jeg hadde mye å fortelle. Jeg møstet mye forrige episode, så det har vært litt sånn her høy. Herp-de-derp-de-derp. Er noen som troller meg og ødelagt denne farmen, eller hva? Au, det er ikke en stikke. Au. Ok, så... Med... What the hell? How? I used to be an adventure like you.
But then they took Gennaro to the back. Yes. I used to have diamonds like you. But then I swam in lava. Så egentlig det jeg vil oppsummere med at ikke svøm i lava, kids. Men at den der Iron Farmen, den tror jeg vi kan være enige om at den fungerte egentlig ganske, ganske så greit og som forventet. Unbreaking, nice. Får man mindre? Ja, det får man. Iron bedre. Jeg så bare her ned. Så ja, med den fantastiske bakgrunnsmusikken av, av zombien, så tror jeg vi skal ta og fokusere på å finne oss noen slime balls neste gang. Og så håper jeg at dere har fortsatt god jul, og at vi ses på nyåret. Og så, ja. Så egentlig bare takk for denne gangen. Og beklager for at det var ganske kjedelig og at jeg egentlig ikke gjorde noe, men jeg hadde veldig mye å fortelle, så, sånn sett. Og skriv en liten sånn her, yay, thumbs up eller et eller annet for at du vil ha flere av denne videoen. Og også sleng gjerne en kommentar hvis du har lyst på SimCity. Jeg tror nok den blir kommet uansett, men det har vært kult å se om dere også synes det artig å se på andre spill SimCity. Jeg synes i hvert fall det, for da kan man være litt kreativ og sånne ting. Så ja, Melon Farm og, eller Vannmelon Farm og... og repopulation og ja, jeg tror vi skal lage oss litt en sjekkliste. Så kommer forslag til hva jeg skal sette på den lista med av ting vi skal bygge. Og så prates vi neste gang. God hei!